Lyne! Du ser nå på Lyne! Fyren som er stygg i trynet! Bra, da. Da blir vel du glad, da? Kjære. Nei, og så klarte jeg å ødelegge den greia han gror av, da. Det var kjipt. Nei da. Sånn er alt strødd, eller alt som kan plantes, plante. Så det som gror nå, det kan man ete, skjønner du. Yeah, vi lever, vi har mat. Hva med det nå, i hvert fall? Ja. Det er matet det spiller, altså. Fin trapp du hadde utenfor huset ditt, du. En trapp da? Å, du er inne her, jeg. Så ikke det. Nei, men... Hva skjer? Et skjelett. Ja, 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 ja. Det er mye skiv. Ja, du ble skutt av en pil. Det var du som skjøt meg, tenker jeg. Jeg har ikke flere piler. Da slo du meg, da. Ja, jeg sto med en pil. Ja. Boom, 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 boom. Må lage enda flere. Hva skal dette her liksom forestille? Jeg er ikke ferdig, da. Da vi kan ha det sånn her. Det hjelper mye, tenker jeg. Jeg liker å ligge i senga, da. Du gjør vel det? Ja. Ja, ja, ja. Ja. Slipper å gjøre noe. Nettopp. Tror du dette blir bra? Oi, det går da å sette dem på hverandre sånn. Jeg håper du er fornøyd nå, for da var faktisk bikkja mi i tre. Hvordan er det fikk den oppe? Han teleportet. Autosave! Er du klar for autosave, eller? Jeg ligger i senga, jeg venter på den autosaven. Spiste litt nattmat og kylling. Nice. Ja, mann. Faen, nå er det mange som snapper, da. Snapper? Snapchat. Ja. Så det er den nye skitten. En som tar helt av. Går det ikke an å... Så gjør det sånn der, og så... Det går! Dette ser kult ut. Kom og legg deg! Nei! Ikke sovende, jeg vet at du er der ute. Jeg er der ute. I skogen. I skogen. Jeg ser. Ja, jeg ser deg. Det løper som ulver ned rundt her, og jeg bare, ja, null sted. Fuck you, dogs. Har du backup-sto, eller? Hæ? Backup-sto? Nei, jeg har ikke det. Ok. Har du? Kjøp meg, ass. Nei, men... Du bare slår ned faklene mine, du. Hæ? Jeg slo ned en som jeg allerede hadde satt... Eller som jeg hadde satt ut, da. Åja, pet. Ikke noe annet. Mer vannmelon, hvis det skal bli godt. Nå håper jeg får finish dette huset, hvertfall. Jeg må se på disse vannmelonene, ass. Det er bare noen firkanter. Herregud. Ikke ditt, jeg. Du får ikke noen. Jeg vil ha! Skal du ha? Nei, ikke noen. Jeg har liksom 15 biter. Nå skal jeg bygge ferdig huset mitt. De hiler faen meg litt, ass. Ja. Det er mange biter, da. Ja, ja. Så jeg tror de egentlig hiler mye.
Hva er det du driver med nå? Jeg hørte bare en pep, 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 pep. Ja, de gjorde vel det, hæ? Ja. Hva er dette for noe? Varm fengsel, eller? Ja, jeg skal fengsle deg der inne. Ja, du får komme og lukke, for nå står jeg inne her. Jeg skal ikke det, da. Psst, tulla, da. Den døra her står ikke midt på, altså. Nei, er den midt på? Ja. Hadde du laget den en breire? Nei, det er ikke noe midt på nå. Nei, ikke nå, nei. Det er vannen her, vet du. Så da er den egentlig ordentlig. Da er den egentlig ordentlig? Ja. Kunne tatt og dratt den ett hakk lenger ut på siden her, da? Nei. Ja, gi faen. Jeg er ikke nær ut av døra igjen, da. Gjør sånn. Ok. Og så skal vi ha... Vent da. Jeg skal ha sånn. Så skal det være sånn her. Slutt da nå. Heftig design, ass. Heftig. Du ser jo ikke, du er ikke her. Jeg så det, jeg likte det ikke, jeg snakket med. Jeg kan gå tilbake og se, jeg, altså, hvis det er det du vil. Men den der Skype-recorderen har ikke klikket, eller? Nei, nei. Ja, det er bra. For det hadde vært jævlig kjipt. Åh, så liten. Ja, men det er lite og bra, ikke sant? Ja, min er stort og bra. Er ikke det. Ja, vel. Grov vannbroner effektivt, den her, altså. Mm. Ja, gjør det! Ja. Skikkelig sarkastisk. Eller hva det heter. Du har bare ikke sans for min arkitektur. Har det, altså. Ja, det tror faen ikke heller. Men, Det der så helt mønga ut. Skal vi kaste et egg og se om vi får en kylling? Nei, det fikk vi ikke. Da jeg må egentlig gjøre sånn, ok, nå vet jeg hvordan jeg skal gjøre dette. Jeg lurer på om grisen der skal da snøballe han i. Eller om han bare fikrerer den han også. Åh! Han begynner å... Han merker at han blir treffet av snøballer. Noen bananer, da? Hører du meg, eller? Hæ? Bananer? Ja. Var det det du sa? Nei. Bananer? Jeg synes du sa det. Kan du se meg? Nå har du sagt... Seriøst? Hvordan skal du sperre inn denne greia her, da? Nei. Slapp han, da. Du skal ikke putte inn en fence-gate også, da? Det skal jo være sånn her, skal det være at det er i taket, liksom. Men kan du ikke sette dem under hverandre? Nei. At du setter først en i taket og så en under? Nei. Går det ikke? Nei. Eller har du ikke prøvd? Jeg har ikke prøvd heller. Fy faen. Ja, for nå blir det fint. Det går ikke, det går ikke. Ja, nå så det bra ut. Herregud. Omar er Bruce. Nei, det går faktisk ikke. Har du mer? Er den? Ja. Så er vi sånn, ikke sant? Klikk opp den. Sånn. Ja, det ser bra ut, det. Åh, nå er det ferdig, da. Da er det kult. Nei. Nå ser det bra ut her. Nå ser jeg bra ut her! Nå synes jeg området vårt begynner å bli koselig, det du!